Fredrik Bergli, kaptein og målskårer I dag. Det ender 1-1 mot Grorud. Hvilken følelse sitter du igjen med etter den kampen her? En dårlig første gang, hvor vi, det litt sånn daft, og vi føler at Grorud litt mer på enn oss, selv om vi tar over I den omgangen også. Og så synes jeg vi gjør en god andre omgang. Veldig irriterende at ikke vi klarer å score på etter, spesielt etter det røde kortet. Vi skaper jo masse halvsituasjoner inn I deres 16. Så det var, ja, det litt surt, men ja, vi får ta med oss det ene poenget. Skåringen din, en heading på corner fra Bendik der, vil du ta oss gjennom den? Var det traffende akkurat sånn som du ønsket? Ja, nei, det var ferdigskåret den. Så vi har snakket om det, bare gjør akkurat som vi gjorde mot Blink. Så da jeg bare legger den på første, så skal jeg prøve å komme på den. Sånn, som du inne på, den første omgangen I dag, langt ifra noe årsbeste der, for å si det sånn. Hva det som går gærent? Vi taper jo en del dueller og mister litt ball, gjør litt dumme valg og sånn. Hva det som liksom, går gærent, tenker du? Jeg vet ikke, det litt sånn, det jo knyttet veldig mye spenning til I kampen her, så kanskje vi var litt, litt for mye kanskje nerver, som gjør at vi på en måte blir litt sånn resignert og se hva som skjer I stedet for å ta saken I egne hender. Synes vi var dårlig I sånn andreballspill og duellspill. Da var Grorud litt bedre enn oss. Men så synes jeg vi hever oss kraftig I andre gang. Og da det vi som, hvis det var noen som skulle vinne da, så var det oss. Og hvordan har inngangen til kampen vært? Grorud begynner å bli, som vi har vært inne på, desperate etter poeng. Hvor lett det å liksom ta hver motstander likt? Betyr det litt ekstra I tillegg lokaloppgjør? Ja, det gjør det. Det gjør det. Det jo Oslo Derby, og det jo, vi vet jo at de, altså de kampene her blir tett og jevne uansett. Så det at de lå 8 poeng bak oss, det var ikke I fokus I det hele tatt. Vi visste at det kom til å bli tøft, og så veldig kjære at ikke vi klarer å ta alle poengene, men det deilig å se at vi hever oss I andre gang, for vi må, det sånn vi må spille hvis vi skal overleve I Obos. Jeg spådde rekord I antall tilleggsminutter. Det blir 8. Synes du det var lite, eller var det greit? Ja, nei, det var vel greit. Det var vel mindre enn det var mot Ranheim omtrent. Eller det var vel... Jeg synes hver kamp vi spiller, så det 7-8 minutter tillegg. Så, men det kunne nok vært mer I dag, fordi de la seg jo ned fra, ja, egentlig fra 20 minutter og utover. Etter de fikk scoringen, så var det jo avbrekk hele tiden. Så. Neida, men vi burde avgjort det på 98 minutter. Grei oppsummering det, og en grei en poenger. Takk skal du ha, Fredrik. Takk.